hva det egentlig vi risikerer alt for? Andreas og jeg, vi solgte unna alt vi eier, vi sa opp jobbene våre, og vi satte oss på et fly til Sørøst-Asia. Alt dette med et mål om å få sparepengene våre til å vare lengst mulig, frem til vi begynner å tjene penger gjennom vår egen bedrift. Og det nettopp denne bedriften vi har risikert alt for. Gjennom denne videoen så ønsker vi å dele åpent og ærlig om bakhistorien for forretningsideen vår. Hvorfor har vi valgt å jobbe med akkurat dette? Hvorfor brenner vi så innmari for det her? Og hva det vi skal gjøre rent praktisk? Jeg tenker at den som egner seg best til å fortelle denne historien, det Andreas selv, så jeg overlater ordet til han. Velkommen til businesshjørnet. Vi sitter her foran myggnettet mitt. Jeg liker å fortelle meg selv at det ser litt ut som en versjon av bakgrunnen på en Joe Rogan-episode. Så jeg håper at det her blir kult. Jeg synes det kult. Så når det kommer til businessen vi har valgt å starte, så det ikke tilfeldig. Det egentlig veldig personlige grunner for oss hvorfor vi har valgt å starte akkurat denne bedriften, og særlig personlig det for meg. Den historien startet når jeg var 10 år gammel. Da var det en dag hvor moren min kom hjem i all hast. Hun var helt fra seg, og jeg husker hun kom inn på kjøkkenet og sa på noe skikkelig galt med meg. Noe virkelig ikke ok akkurat nå. Det vi ikke visste den gangen var at det var starten på mange år med kronisk utmattelse og ME. Dette var i 2008, og da var ME fortsatt ganske ukjent, det var ganske nytt. Så det var en veldig utfordrende og rett og slett en ganske skummel ting å gå igjennom, fordi vi visste ikke hva det der handlet om. I sykdomsårene, for det var mange av dem, så begynte hun å lese seg mer opp på helse, på kosthold, på ernæring, mental helse, på spiritualitet, alle disse tingene. Hun gikk på en litt sånn, kall det en personlig reise, som mange ofte gjør når de møter på ekstreme helseutfordringer. Og det var akkurat det som skjedde for henne. Etter hvert som hun begynte å reflektere mer og bli mer bevisst på hvordan hun hadde levd sitt eget liv, så begynte hun å dele det her med meg. I starten av tenårene så fortalte hun meg om perioden rett før det virkelig hadde smelt, før hun møtte veggen, rett og slett. Det som hadde skjedd var at hun hadde etter hvert ikke klart å sove lenger. Hun hadde ikke klart å hvile i det hele tatt. Å få kroppen inn i noen som helst form for avslappet modus ble mer og mer umulig for henne. Og det kom til et punkt hvor hun hadde begynt å søke jobber som hun kunne gjøre på natta. Fordi hun tenkte rett og slett at, ja, men jeg sover jo ikke. Så jeg kan jo like godt bare være produktiv. Og det sier litt, fordi hun hadde allerede et hus med 2 barn, 2 fosterbarn, 2 hunder. Altså, det var et herlig kaos, men det var mye. Det var mye som skjedde, og det var ikke akkurat et latmannsliv for henne, på ingen måte. Men det var som om kroppen klarte ikke å håndtere dette stresset over tid. Og i tillegg så var det mange andre faktorer i livet hennes som spilte inn i dette stresset. Og en dag så hadde kroppen hennes bare sagt stopp. Gjennom årene etter hvert som hun hadde blitt mer bevisst og lest seg opp på ting, så kom hun over dette som hun kalte for kroppssinnhelse. Og dette var tanker om hvordan det mentale påvirker det fysiske. Jeg synes dette var veldig, veldig interessant, og jeg hadde jo allerede blitt veldig preget av denne opplevelsen av å ha en syk mamma i oppveksten. Så jeg hadde blitt mer og mer interessert i helse, og hadde endt opp med å utdanne meg og jobbe som personlig trener. Og i tillegg så tok jeg kurs og utdanning innen mental trening,
og leste bøker om psykologi og var veldig inn i disse temaene. Og dette med kropp-sinn-helse var veldig interessant for meg. Men jeg slet litt grann med å akseptere alle ideene som hun kom med, fordi mye manglet rett og slett vitenskapelig forankring. Visse ideer virka litt for alternative, eller du måtte tro på det ene eller det andre, og hoppe til en del konklusjoner for å liksom kunne forstå hvorfor kropp-sinn-helse skulle henge sammen. Men samtidig så var jeg veldig interessert, fordi når jeg hadde jobbet som personlig trener, og rett og slett med den konteksten jeg hadde innenfor helse og psykologi, så ga det veldig mening for meg. Jeg hadde sett på en måte hvordan mindset og mentale vaner kunne påvirke det fysiske. Men jeg ville ha den vitenskapelige forankringen. For jeg tenkte at hvis det virkelig er ideer av substans inne i dette feltet, så er det ikke nok at du må være superspirituell og superalternativ for å kunne dra nytte av disse ideene. Hvis det virkelig er noe her, så må det finnes vitenskapelige prinsipper som gjør at absolutt alle kan dra nytte av disse ideene, uansett hva du tror på. Fordi vitenskapen er jo rett og slett et samlende trossystem, fordi vi har blitt enige om spillereglene. Og derfor så gikk jeg rett og slett ned rabbit-holet på kropp-sinn-helse, eller mind-body connection, som vi har kalt bedriften vår. Jeg ble ledet inn i et felt som kalles for psykoneuroimmunologi, og det handler om hvordan psyken og nervesystemet interagerer med immunforsvaret, blant annet. I tillegg så hadde jeg lært om basal fysiologi og det autonome nervesystemet, og hvordan sympatisk og parasympatisk aktivering, altså fight or flight eller rest and digest, kunne påvirke nesten alle systemene i kroppen over tid, og bidra til sykdom eller å bidra til god helse. Jeg ville komme enda dypere inn i det her. Jeg ville jobbe mer med det, forstå meg mer på det, og ikke bare kunne forstå det, men også kunne praktisere det for å hjelpe andre. Og da endte jeg opp med å utdanne meg innenfor klinisk hypnoterapi. Og det er et løp jeg fremdeles er inne i. I starten av hypnoterapistudiene så skjedde det noe spennende. Da kom jeg i prat med en av foreleserne, og hun sa til meg, Andreas, du må sjekke ut det kurset her, for jeg vet du er interessert i mind-body connection. Og dette kurset handlet om noe som heter neuroplastiske smerter. For å oppsummere det, så handler det om hvordan hjernen kan på en måte lære seg å oppleve smerter, selv om det ikke finnes en fysisk skade, eller at noe faktisk er feil i kroppen. Og det betyr ikke at smertene ikke er ekte, de er veldig ekte. Veldig ekte. Men det går an å bruke mentale strategier for å redusere eller eliminere smertene. Og dette er et helt enormt paradigmeskifte i behandling av kroniske smerter som har skjedd bare de siste årene. Og det er akkurat dette vi kommer til å fokusere på i vår bedrift, i mindbodyconnection.org. Vi kommer til å tilby utdanning og terapi innenfor behandling av kroniske smerter og kronisk stress. En liten ting som er viktig å bare presisere når vi snakker om dette med mentale strategier for fysisk helse, og særlig kroniske smerter, er dette med at mange har søkt hjelp for kroniske smerter og opplevd å ikke bli møtt på en god måte. Vi vet på en måte fra før at visse typer psykologisk terapi kan hjelpe til en viss grad på opplevelsen av smerter, men selv om det har vært en god tanke, så har praksisen ikke alltid vært så bra, for å si det sånn. Mange har rett og slett opplevd at
de har blitt litt gaslightet når de blir møtt på denne måten. De kommer med smerter og tenker, ok, jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg har blitt henvist til psykolog eller har blitt tilbudt denne typen hjelp, men jeg får bare prøve. Og så kommer de kanskje til et opplegg hvor de blir bedt om å tenke mer positivt på ting og prøve å ikke ha så mye katastrofetanker og prøve å snu tanken litt, rett og slett. Og det kan være en helt grusom måte å bli møtt på. Dette ønsker vi å rette opp i vår praksis. Fordi dette ikke sånn vi jobber. Ja, vi jobber med mentale strategier, men ekstremt viktig å presisere. Det betyr ikke at de vi jobber med som har denne type nevroplastiske smerter som kan reduseres eller elimineres med hjelp av mentale strategier. Det betyr ikke at disse har noe feil i smertene de opplever, at de har skylda. Det betyr ikke at de overdriver. Det betyr ikke at de ikke tenker positivt nok. Ikke noe sånn i det hele tatt. Måten vi jobber på handler om å trene opp hjernen til å prosessere smerte på en helt ny måte. Så ja, vi bruker tanker, og vi bruker følelser, og vi bruker en hel rekke mentale teknikker og strategier for å jobbe, men det handler ikke om å snu tanken. Vi gleder oss veldig siden vi har akkurat oppdaget at de har begynt å forske på denne måten å behandle smerte på ved Universitetet i Oslo blant annet. Så fremtiden ser lys ut, og vi gleder oss veldig til å være med på å drive denne behandlingsformen og denne type kunnskap frem. Dette rett og slett der vi i forhold til businessen vår akkurat nå. For å kunne jobbe med kunder, og kunne skape transformasjoner, og ikke bare kunne kommunisere disse ideene, men å faktisk bidra til en betydelig endring i folks liv, så det dette som gjenstår. Jeg må bli ferdig med sertifiseringen min, og når det gjort, så må jeg skaffe meg de riktige forsikringene, sånn at vi kan drive bedriften vår på en trygg og etisk måte. For å gjøre det, så har jeg en rekke krav som jeg må oppfylle i løpet av de neste månedene. Et av dem at jeg må gjennom 12 såkalte practice sessions på 2 timer. Da må jeg dukke opp sammen med andre medstudenter og rett og slett trene på forskjellige metoder. I tillegg så må jeg skrive 26 essays på omtrent 600 ord som omhandler forskjellige problemstillinger i forhold til praksis av hypnoterapi. I tillegg så må jeg gjøre minst 4 case studies med kunder, og de må til sammen utgjøre minst 20 timer med praksis. I tillegg så må jeg skrive 2 ytterligere essays som reflekterer over erfaringene i case studiene og reflekterer over prosessen som jeg har sammen med en veileder. Det det som gjenstår før vi virkelig i gang og kan jobbe med kunder og få litt mer fart i bedriften vår. Så for oss så handler ikke det her kun om at vi har lyst til å starte en eller annen bedrift, og at vi bare har lyst til å tjene penger og være vår egen sjef. Det definitivt en del av det, men dette så veldig mye mer for oss. Vi ser litt på dette som at vi bærer den fakkelen videre som mamma tente, rett og slett. Hun viet de siste årene av livet sitt på å studere disse ideene og på å videreføre dem til oss. Derfor jeg veldig glad for å kunne bære dette fram sammen med Aya, og at vi kan bidra til å innovere på dette feltet, at vi kan bidra til å pushe den siste vitenskapen opp og fram, og få dette forhåpentlig inn i dagligtalen, at vi gjør disse konseptene mer kjente for folk flest, sånn at alle kan benytte seg av disse ideene. Så det det som skjer på businessfronten. Gjennom de neste episodene og de neste månedene så ligger vi i hardkjør, rett og slett, for å
bli ferdig med alt det her, sånn at vi endelig kan komme i gang. Vi lever faktisk i verdens kjedeligste versjon av Bali-livet akkurat nå, fordi, vet du hva, jeg er ikke interessert i noen ting annet enn å få til det her. Det er det eneste jeg tenker på fra jeg slår opp øynene om morgenen til jeg slokner om kvelden. Jeg hadde en stor drøm om å lære meg å surfe mens vi er her, men det frister ikke. Jeg vil sitte og skrive på disse essaysa, jeg vil jobbe med oppgavene, jeg vil virkelig få det her til å funke. Og det er veldig altoppslukende, men på en veldig god måte. Det føles veldig bra. Det føles ut som et privilegie å kunne jobbe så hardt for noe jeg virkelig tror på. Tusen takk for at du så på denne episoden. Vi setter enormt pris på deg som ser på støtten vi får i kommentarfeltene, alle som sender oss meldinger og som ringer og sender oss e-poster og sier at de støtter det vi holder på med. Det er vi evig takknemlige for. Så gleder meg til å se dere i neste video. Vi snakkes.